kan vi køre med. Så var der stod der en bil frem for mig. Og så der fra fjellet, så er der rast en jævlig sten, så lå ikke rett frem for tunnellåpen. Ja. Dirigerte og håndte oss etterpå. Ja. Så fra dels røyene gikk til det. Ja, ja. Ja, flaks er ikke traf noen da. Det passte veldig godt med kamera i hvert fall, den der.